Jonas Gahr Støre, du besøker i dag AUFs sommerleir på Utøya. Hva står på programmet? Ja, det er først og fremst en Midtøsten-debatt som vi nå har hatt, som var med innlegg fra blant annet meg og diskusjon med en engasjert Bakke. Og så er det besøk i teltleiren, og så er det lunsj, og så er det forhåpentligvis en fotballkamp på slutten. Så det er sånn som det pleier å være på Utøya. Hva var ditt viktigste budskap i ditt innlegg her i dag? Ja, det var jo om hele Israel-Palestina-konflikten, betydningen at Norge bruker de mulighetene vi har til å påvirke for en fredelig løsning, støtten vår til at det opprettes en palestinsk stat, at okkupasjonen opphører, og at det blir en fredelig løsning som gjør at både israelere og palestinere kan leve trygt med hverandre. Det var vel hovedbudskapet, og så var det mye engasjerte spørsmål å svare på. Nå er det snart lokalvalg. Kan du trekke noen linjer mellom norsk og internasjonal politikk? Ja, det er egentlig ganske mange. De hører kanskje ikke hjemme i de enkelte lokalvalgene, men det at vi har lokalvalg og har et levende lokaldemokrati, det er jo når vi ser på verden ikke noe alle kan prise seg for. Også henger jo noe sammen med at det å ha orden og fred og gode forhold til våre naboer, det avgjør hva vi kan få til lokalt. Så utenrikspolitikken er ikke førstelinja i lokalvalg, men det hører også med, så jeg gleder meg til å være med i valgkampen.